Med hodet er der. Ja, ja, hodet, ja, ja, ja. Ja, ja, absolutt. Ikke det det har vært med, eller vent litt. Ja, det har det alltid vært, så da. Ja, da vi samlet her til lanseringsintervju for den nye platen vi Han Far, og jeg har fått med meg kjente journalisten Rikard Stryktan Martinsen fra ja, litt utenfor Oslo, fra bygda da, ikke det? Ja, Lillestrøm, altså det vel egentlig Lillestrøm, vel egentlig original Oslo. Det? Ja, så Oslo er forstaden til Lillestrøm, men de gjorde en feil underveis. Skal ikke forstaden være mindre da? Jo, men Oslo ble så jævlig misunnelig, så det tok på bildet på så jævlig. Så, men for Lillestrøm har lurt på litt på det, sånn at så det til og med Bodø-folk kaller dem bønder når du kommer til sånn fotballskid. Ja, men det har du egentlig ikke lov til. Nei, men det er samme fargene på draktene, vet du. Ja, det har de, ja. Så det var det det går på. Nå skal vi da sitte her og få sjekke ut litt hva du har å si om det nye materialet ditt. Men, ja, men du har ikke hørt det. Ja, skjulet da vel på en låt ja. På Nashville for ikke så lenge siden. Ja, det gjorde du jo. Og så... Det var egentlig, det, ja, ja. Ja, det var jævlig bra. Ja, så, Nashville eller låt? Ja, begge deler. Ja, eksempel. Begge deler var jævlig bra. Ja. Så, men nå skal jeg si... Og så kanskje snakke litt om at vi faktisk har møttes for 21 år siden. Blir det ikke sånn da? Ja, jeg møtte deg i 1996. Ja, det stemmer. Mm. Det stemmer. Stemmer det. Du flyttet til Bodø. Ja, jeg gikk på folkehøyskole, så ble jeg kastet ut. Det var det som skjedde. Ja, og så flyttet jeg til London, og så ble jeg holdt på. Så ble jeg kastet ut til London da. Og da var det en sånn dansejente, hun Pia, som hun bor i Bodø, som bodde i Bodø, så da dro jeg dit. Ja. Og så... For jeg møtte jo deg første gangen, når vi hadde en rap-battle i Bodø, var det? Stemmer det, eller? Ja, altså, nesten det som var at Undergrunn, ja. De manglet de angler... Som har en låt på Nord og Ned, første platen, som heter Undergrunn, som handler om den, ikke sant? Ok. Ja. Og de manglet en DJ, og jeg var søring, ja. Så jeg var jo automatisk flink til å spille plater hos de fleste som boket i Bodø. Ja, selv om du aldri hadde spilt plater. Nei, jeg hadde ikke det. Men så... Så jeg så spilte noen skiver og sånn, og så på et, jeg vet ikke, jeg husker ikke helt hvordan det var, men det ble i hvert fall en sånn freestyle battle. Ja. Og hvor du og jeg battlet. Ja, det var det som skjedde. Ja. Ja. Så ble vi enige om at vi skulle møtes dagen etterpå. Ja. Og så møttes vi dagen etterpå på parkeringsplassen borte med den der shoppa du jobbet på. Den ja, streetwear. Streetwear-butikken, ja. Ja, ikke sant. Ja. Så... Så vi battlet faktisk, ja, du, det husker jeg ikke. Ja, nei, det var første gang vi liksom hadde kontakt, det var battle. Ja, for jeg husker jeg så deg, altså du hadde sånn der kjempeblått hår og sånn der... Bleika hår, ja. Før Eminem. Ja, før Eminem. Ja. Og så sånn der full-on oransje diesel-outfits og sånn der, bare super... Jeg bare, han du, der kan ikke rappe da. Nei, det stemmer ikke. Ja, da er jeg jo sånn tekno... Ja, det var du jo. Å, det var jeg, det var jeg. Ja, det er tekno, ja. Så, nei, du var ganske skeptisk, sånn det var jo, men så hittet vi jo tonen ganske greit der da, fordi på grunn av rappen egentlig, sånn sett. Jeg kan jo egentlig, sånn, jeg kan ingenting om rapphistorie, og du kan alt, og det er jo ganske hendig sånn sammensetning da, kan du si. Ja, det er jo det, og hvis du sier sånn, så, du rappet jo på norsk da, og det gjorde du ikke, jeg synes jo det var fett og latterlig, det er helt ubrukelig. Ja. Når du rapper norsk, så er jeg så helt idiotisk. Ja, altså og det var selvfølgelig en søring med bleika hår og dieselklær som måtte komme og gjøre det. Ja, det stemmer det, altså. Jeg husker... jeg vil ikke nevne navnet hans, men det er en figur vi er veldig glad i alle sammen. En legendarisk DJ og produsent Norge, ja. Som forklarte oss da han var i Bodø at... det å rappe på norsk, det kunne man bare gi seg med en gang, for det kom aldri til å bli på norsk. Det husker jeg ikke. Men jeg var helt enig i så fall. Ja da. Helt enig. Men nå skal ikke jeg ta krediten for det med norsk rap, fordi det var jo Marius Våreid og Espen Enger, Pæronsoda gutta, ja. Som har signet oss Ole Evenrud, Ole Dole, på Polygram. Men de var ikke signet da. Eller blei de dem? De blei det, ja. Det er jo interessant. Men vi fikk jo demoen opp, husker du? Ja. Da var, men de hadde sånn Star Wars-tema og greier, og vi var jo... Ja, så det var Norges Ultramagnetic MCs, eller Cool Heat, ja. Som var sånn folk ikke har pratet om, og som var... Og det var jo... han rappet på norsk, men han overbeviste meg om det, når han hadde Frydenstund... Frydenstund heter det, ja. Demotapen.
som er Marius Våreid og en til som senere ble Phileas Fogg og Pærensoda yep. som rappet på norsk og ja. Var det var et sånt ørt som en bizarre, absurde ja. Litt sånn da melt i coin i Danmark for de som vet hva det litt sånn, ja. Ja, nettopp Ja, men så må jo det, men så, klart, jeg er jo en screw-up, så at jeg klarer jo alltid å trukke salaten på et eller annet tidspunkt, og så, ja, det gjør jeg jo. Det er jo godt. Og så ble jeg jo noen gnistinger over, fordi jeg lagde en screw-up, og så flyttet jeg fra Bodø. Ja. Og da gikk det vel en god del år, jeg husker forrige gangen etter vi møttes, det var i studio til Lada, borte på Anker Hotel. Så hadde DJ Lada et eller annet sånn, Rayan kjørte et eller annet en gang i uka, sånn hip-hop-radio. Kan du huske det? Ja, altså du tenkte på det som var i andre etasjen over Torgata Video. Ja, det, jo, det blir vel det. Og Radio Telus. Ja, Radio Telus. Ja. Altså de som hadde reggae-show og hip-hop-show. Yes, og da hadde du en Lada-show der. Ja, stemmer. Og da husker du, da møttes du der. Sexy Chocolata, var det han? Nei. Hva var hans show, vet jeg? Var det sexy? Var det han Don Martin, kanskje? Ja, eller var det Rainbow, for Rainbow, en av Rainbow, de Rainbow Radio? Det var kanalen den, eller? Nei, det var ikke det. Det var Telus Radio. Telus, det stemmer, det stemmer, det stemmer. Og da hadde du utviklet den norske rappen om lang tid, mens jeg hadde bare gjort det sporadisk, og det kommer jeg aldri til å glemme. For det var vel en sånn slags test fra Lada som den da går i dag, er jo en slags guru innenfor hiphop, så da skulle han høre om det her lot seg gjøre, og jeg feilet med glans, og du sto med glans. Det da, når jeg rappet på engelsk også? Nei? Nei, da hadde du gitt deg med det. Da hadde jeg gitt deg med det. Da hadde du sluttet å være manacle da. Så husker jeg jo at jeg bodde jo mange år i Danmark, og det var jo da tungtvann på en måte tok skikkelig av den perioden her. Og vi hørte jo jævla mye om det, eller altså, jeg var sikkert med på å få det fram, ja også, men det var mye snakk om tungtvann, dere var vel booka på Roskilde, ja, men det var på Loppe, musikkloppen, som egentlig nesten er jævere, fordi det, altså, Roskilde kan man jo, så er et godt bookingselskap, så kan de hjelpe deg. Ja. Jeg lopper, nå har vi jo på det Danish Hip Hop Awards. Ja, ja, Danish Hip Hop Awards, ja. Det var ganske gøy, for det var første gangen jeg i hvert fall hadde fri bar. Så det det jeg husker best fra Danish Hip Hop Awards, eller husker starten da, altså. Så punktene var jo, jo også det, uten å nevne andre, men det jo den norske rappen og den tidlige eraen. Som ble anerkjent i Danmark, bortsett fra Tommy Skandinavia, selvfølgelig. Ja, Tommy var jo sånn. Tommy Skandinavia, fordi det var jo Sverige, Danmark og Norge. Ja, ja. Clemens og... Og det var tett med de, og det var Tommy introduserte jo meg for MC Clemens og Chess Boogie og de, når han tok meg med på Skandinavia. Så var det nok den perioden der, det var frem til 2003 i hvert fall, sånn som jeg fikk med meg. Ja. Så, men nå har det liksom gått helt solo nå da, nå er det bare blitt gammel gubbe liksom. Synes du det? Du har alltid vært det da, men jeg synes det har alltid vært en gammel gubbe. Ja, men altså, i positiv forstand da, altså, liksom, ikke sånn sur gammel gubbe, men sånn, sånn vis gammel gubbe. Altså, det jo, jeg vil i hvert fall påstå å si at det veldig få i Norge som kan fucke med din hiphop-biten. Okay, det tror jeg står for. Og det fordi at jeg har en sykdom som gjør at jeg tar til meg alt mulig, ubrukelig. Og det jo ikke det. Jeg vet ikke hvordan man skal skru et sånt altså, jordbær-skiltetøy, eller hvordan man åpner den, eller hvordan man ikke sant... Jeg kan ikke sette på en vaskemaskin nesten, men jeg kan fortelle deg alt om Larry Smith og hvorfor han var så jævlig viktig produsent på begynnelsen der, og hva som var forskjell mellom Houdini og MC-produksjonen. Men det er vel litt jævlig. Det er jo helt ubrukelig da, egentlig. Ja, men det er vel også en genfeil. Det kommer fra faren din, dette her egentlig, og broren din også? Ja, det kommer jo fra faren din i alle sterkeste grader. Jan Steger bruker å kalle det Asperger, men det har ikke, vet ikke jeg noe om. Asperger, det tror jeg ikke. Jeg tror heller ikke det. Jeg tror det bare er en motdiagnose bare. Det er en motdiagnose, ja. Det er jo heldig at man da faktisk kan leve av det. Jeg husker oppe på rommet, og oppe hos, var det hos bestemors hus? Ja, hos bestemor, ja. Og så var det noen ganger vi trodde vi kunne en del av musikk. Og da kom han, pappaen din, hvis han var i byen. Da kom pappa opp her, da. Ja, nei, nå skal vi høre opp. Gitarristen på denne platten. Ja, og da skjønte du, altså selv du også ble satt på plass der, at det stemte ikke det. Ja, så, ja. Og det er mye av grunnen til at jeg har gjort det også, det både pappa og broren min. Og broren din, ja. De var jo musikere og ville gjøre noe sånt. Ja. Jeg føler det, for de prøvde å ville gjøre noe når de var tenåringer, men de ble aldri musikere og sånt. Eller broren min gjør masse med oppe i Bodø og sånt. Men faren din var jo musikkredaktør for Nordlandsposten. Ja, Nordlands Fremtid. Nordlands Fremtid, ja. Men de liksom aldri kom ut og gjorde musikk på et større plan, og det er derfor jeg liksom tatt det på min...
För det var utom det så var det ju han pappa som tvinga mig på den norske rätten. Ja, ja, ja för det norske med. För det var ju egentligen lite grann också huskar också. Alla var den första som inte hade noe skepsis på norsk rap. Det var faren din. Han syntes det var en utmärkt idé med en gång. Så och det var det ju. Ja, han hade ju rätt, men det var det, men problemet var att det var ju inte det tog ju en stund för man klarade att göra det kul. Ja ja ja, självklart, självklart. Det var det som att ta med så var det ju inte kul. Nej. Rätt och slett.